Ja, velkommen alle sammen til 15 års markering for Wikipedia! Hei! Det så stas å se så mange med klart å fylle opp tre kvart av et lokale på Litteraturhuset. Velkommen alle sammen! Vi har fem mennesker her sånn som skal opp på scenen, og jeg heter Knut Gjelleseth, jeg styrer Wikimedia. Jeg skal ikke si noen ting egentlig, jeg skal bare si dette her, og så skal jeg gi ordet til styreleder Hogne. Ja. Velkommen. Det var veldig gilt å se så masse bra folk her. Det altså i dag 15 år siden Jimmy Wales og Larry Sanger trykte på den knappen som gjorde Wikipedia tilgjengelig. Og hva hadde verden vært uten Wikipedia i dag, hvis den hadde blitt borte? Tenk, vi så takknemlige for at Wikipedia der. I dag bruker en halv milliard mennesker Wikipedia hver måned, og vi finnes på 291 språk. Blant annet på både bokmål og nynorsk og samisk. Den engelske Wikipedia den har mer enn 5 millioner oppslagsord og får 20 000 nye hver måned. Og Wikipedia på bokmål har over 430.000 artikler. Og nesten 1500 aktive brukere. En hav av brukere som er inne og gjør små rettelser, men 1500 aktive brukere. Det en stor andel mennesker bare det, altså. 617 av artiklene på Wikipedia på bokmål, de klassifisert som utmerket eller anbefalt. Og Nynorsk Wikipedia, hvor der jeg kommer fra, selv om jeg snakker litt sånn frem og tilbake, vi har nå 125.000 artikler. Jeg synes det er imponerende sted også med et språk som har 600.000 brukere. Jeg skal si noen få ord om Wikimedia Norge. Vi har i dag to ansatte. Vi har et styre, og vi har noen prosjektmedarbeidere. Vi har kontor i Frivillighetshuset på Tøyen. Wikimedia Norge har prosjekt med flere museum og miljø i Norge. Jeg vil kanskje mest nevne Forskningsrådet, Riksantikvaren, Nasjonalbiblioteket, men vi har en rekke andre prosjekter også. Og de prosjektene de er viktige også for Wikimedia sentralt. Og når jeg sier det, så er det jeg tenker på da, er Wikimedia Foundations i San Francisco, som vi også er finansiert av da. Og Wikimedia Foundations er i sin tur finansiert av alle de som bidrar finansielt når vi ber om penger for oss å bedrive, for å drifte våre servere og sånne ting. Vi har også et godt samarbeid med de andre Wikimedia-organisasjonene i Europa og ellers i verden. Hvert år så har vi en samling av vår organisasjon, noe som heter for Wikimedia Conference. Og det mye lærdom å hente rundt omkring, fra rundt omkring i verden. Og så har vi jo den der halleluja-samlingen vår da, som kalles for Wikimania. Der alle som elsker Wikipedia kan delta. I dag skal vi feire oss selv, og vi har fått noen flotte innledere her. Vi har Marte Blikstad-Ballas, som er forsker tilknyttet Universitetet i Oslo. Hun har blant annet forsket på hvordan elever bruker Wikipedia i skolearbeidet. Og det er jo noe som også interesserer oss i stor grad. Så har vi Dag Inge Fjell. Han er partner i rådgivningsfirmaet BTF Innsikt, og han er ansatt ved Markedshøyskolen. Han vil snakke om hvordan verdens største kunnskapsdugnad ser ut fra reklamebransjens perspektiv. Så har vi Heidi Nobel-Lunde, som er stortingsrepresentant for Høyre.
Hun har tidligere blogget om Wikipedia, og hun har deltatt på en samling vi Wikimedia arrangerer, som kalles for Wikipedia Academy. Og så til slutt så har vi Lars Rode, som er museumsmann, arkitekt og tidligere leder for Oslo Bymuseum. Han har bidratt på ulike utgaver av Wikipedia siden 2004, og har tidligere sittet i styret for Wikimedia Norge. På programmet så står også Jorid Martinsen. Hun har dessverre blitt syk og klarte ikke å komme hit i dag. Hun hadde planlagt et innlegg om hvordan det var å være blant de første ansatte når Wikimedia Norge ansatte i Wikimedia Norge, og hvordan hun opplevde møte både med samarbeidende organisasjoner og det frivillige samfunnet. Det er et innlegg jeg hadde gledet meg til, og jeg håper virkelig at jeg får lov til at vi får lov til å presentere det ved den senere anledning. Ok, da ja. Vi får også hjelp av Terje og Trym for oss å streame dette her ut på det store internett, så vi er live. Så antakelig er det atskillig flere i et kamera et eller annet sted. Hvor er kamera? Der er kamera, ja. Hei, hei der ute. Enn det er her. Og det er også et arrangement i Trondheim, hvor deler av dette arrangementet her blir streamet til. Det blir også tatt opp dette som vi gjør i dag, slik at det blir tilgjengelig å se ved senere anledninger. Ok. Marte Blikstad-Blass, hun er forsker tilknyttet av Universitetet i Oslo. Og vi i Wikimedia Norge, vi mener at arbeidet mot skolene er viktig, og vi er derfor veldig interessert i i forskningen som går på det området. Skoleelever i det frivillige miljøet, de er dessverre kjent for å bedrive en del hærverk hos oss. Men samtidig så er det jo skoleelever som er veldig viktige og gode bidragsytere. Vi vet at det er enkelte i skolen som er skeptiske og til dels har lite kunnskap om Wikipedia. Og vi håper jo at med en annen holdning i skolen generelt, så kunne vi få flere gode bidragsytere ifra skoleverket. Velkommen, Marte Blikstad-Blass. Hei. Og et av de spørsmålene jeg hadde, det var beskriv fordelene ved å bruke Wikipedia, og der kom det veldig mye tekst. Det var mange som valgte å skrive mye, og det var stort sett veldig sånn sammenfallende, altså at folk oppgav de samme tingene.